Ved Ulefoss jernverk i nedre Telemark har en støpt jern fra slutten av 1640-årene. Det i dag det eldste jernverket i drift her i landet, og de gamle støype- og formemetodene stadig i bruk. Det to typer forming. Forming i åpen grop og forming i kasse. Den eldste metoden å forme i åpen grop på gulvet. Johan Jonsen gjør i stand senga. Når den klar, solder den på et lag med fin sand over modellen, for at avtrykket i sand skal bli så jamt og fint som mulig. For å unngå at sand skal klabbe seg fast til modellen, har en på et spesialpulver. Modellen blir så lagt ned i gropa eller senga. Modellen blir stampet godt ned i sand med en handstamper. Og blir så jamnet til med klubbe og rettholdt. Jonsen pakker sand rundt modellen for at kantene skal bli helt jamne og tette. Han sletter med breen og gjør kantene jamne og faste. Breen et uunnværlig spesialredskap under formingen. Den ligner på en liten støypeskjei. Jernet trenger løp ut i formen. Jonsen spar på sand i den ene siden for å bygge opp løpet. Med breen skjæres så løpet til, sånn at jernet kan renne ut i formen på to sider. Løp og modell blir så børsta reine med løen. Med løfteskruene i løsner eller vigger
han modellen med et par slag med blyklubba. Løfter så modellen vekk, og avtrykket eller forma kommer klart fram. Hullene etter løfteskruene blir tettet med en mindre brede, en såkalt S. Etter å ha blåst av overflødig sand, er alt klart til støyping i åpen grop. En videreutvikling er forming i kasse. Kassa består av to deler, to parter, over- og underkasse. Den delen av forma en legger an modellen på, kalles anleggsparten, og er allerede fylt med sand. Willy Jørgensen trår inn anleggsparten, det vil si han sørger for å få mest mulig sand i kassa, for ikke å få svikt i underlaget. Overflødig sand blir skrapet vekk. Modellen legges så ned på anleggsparten. Paraffin eller partings blir blåst på modellen. Sammen med det hvite spesialpulveret sørger den for at sand ikke så lett fester seg til modellen. Fin sand såles over modellen. Kassa settes på, og kassa blir klemt sammen, så partene ikke skal gå ifra en annen når en vender kassa. Denne teknikken gjør det mulig å forme begge sider av en gjenstand samtidig. Og det er dette prinsippet som brukes den dag i dag. Jørgensen fyller på sand og stamper inn under kassa. Så pakker den under sandlistene for å få det tett under nærmest modellen. Mer sand spas på. Så trår den inn underkassa. Og til slutt stamper noe med flatstamper.
Formøe sand blir spadd av parten. Det gjøres klar eller reies opp seng for kassa. Underkassa luftas, det stikkes åpninger for gassen fra jernet. Så opppartinga i gang. En vender kassa, tar av klemmene, løfter vekk anleggsparten, og baksida av modellen kommer til syne. Jørgensen skraper av sand fra underkassa. Etterpå soper han vekk overflødig sand med løen og glatter til kantene. Han har på pulver. Og dobbene settes i. Anleggsparten blir tømt og satt på underkassa. Løp til jernet blir satt på plass. Og når overkassa fylt med sand og stampa opp, blir hun løfta vekk fra underkassa. Her skjæres løprenne for jernet. Det samme blir gjort i den andre parten. Fra løprennene skjærer en løpgreiner inn til forma. Dette blir gjort for å få en jevn fordeling av jernet over forma. Jørgensen vigger modellen, det vil si løsner modellen fra sanda. Han setter i løfteskruene og løfter modellen jevnt opp fra underlaget.
Forma blir så finpussa, han dekker til hullene etter skruene, og brekker løpa, det vil si forsterker dem for å unngå brudd i den ferdige plata når løpa senere skal slås av. Overkassa blir sett på igjen, dobbene tatt opp og kassa klemt til. Så er det klart til støyping. Så kommer jernet fra smeltommen i sleiva. Jernet helles i den åpne forma og fordeler seg gjennom de to løpa. Her støypas parvenne, to og to mann med hver sin sleiv, slår jernet i kassa fra to kanter samtidig. Så snart jernet er størkna, tømmes kassa for sand og en tar opp godset, det vil si den ferdige plata. Løpa sitter igjen som store plugger. Med hammeren vippas den andre plata ut av gropa, og med stålbørste sopas sand av plata, og motivet kommer til syne. Dette motivet og mange andre finner vi igjen på tusenvis av veaommer som har vært i produksjon fra 1600-tallet. Enkelte av de gamle omsmodellene lages den dag i dag ved Ulefoss jernverk.